000 døve og 230 000 blinde på Madagaskar. Det er bare 1% som kan tegne og blindespråk og får muligheten til å snakke med sine kjente og kjære og kunne gå på skole for å lære seg det her. Vær med og spre budskapet. Fortell det til dine venner og familie. Og hvis du har lyst, gi et bidrag ved å gå inn på spleis.no. Vi forandrer verden.